Ok, alle sammen. Hei, jeg heter Sebastian Ulsa Olsen, og dette er bandet mitt. Det er på Unga Bunga. I enden ved skiltet, der skal du sitte. Så sett deg helt i enden der borte. Du skal ha konsert. Og dere som sitter her, det er bare å drite i. Jeg synes dere skal komme inn hit alle sammen. Opp, opp med stolen. Der ja. Hvis dere ikke har prolaps eller noe sånt, så er det ikke noe. Det er masse danseplass!